Vi håper alle tre institusjonene blir fornøyd med det resultatet vi kommer frem til, og at alle føler at de har gjort det riktige valg når fusjonen starter 1.1.2016. Vi er ikke i tvil om at både sykepleierutdanning, økonomiutdanning og teknologiutdanning kommer til å bli bedre, sterkere, mer robust etter fusjonen, og studentene vil få et mer variert studietilbud å søke på.